God morgen, god morgen. Altså, jeg startet den dagen her helt sykt. Jeg satt på klokka i dag, 6:30, dro rett ned på gymmen. Jeg gikk i 45 minutter, altså sånn kjapp gange. 45 minutter, tjente litt styrke, dro hjem igjen, lagde en sykt god frokost. Hadde drikket en kopp kaffe, gått inn i dusjen, tatt og vasket håret og på en måte gjort alt klart. Jeg skal ha en fikser dag i dag. Men jeg ser også, I need a glow up. Jeg vil farge bryn, farge vipper, gjøre hudpleien min, ta litt self-tan på, for jeg er jo nå gjennomsiktig. Og det er egentlig litt sånn jeg har lyst til å starte dagen i dag. Jeg lurer på om jeg skal hente juletreet, fikse litt jul, endelig. Vet du hva? 13. desember. Det har vært to adventer, holdt jeg på å si, uten at jeg har tre eller? Nei, to. Uten at jeg har gjort noen ting til jul. Dette er jo, dette er sykt. Men jeg tror vi starter med bryn og vipper egentlig, før jeg begynner å smøre meg inn og alt sånt her. Så her har vi mitt lille fargekit. Jeg bruker jo Reflektosil. Litt sånn forskjellig egentlig hva jeg bruker på bryna. Jeg er jo, har en litt sånn ubestemmelig farge nå. Jeg tar i hvert fall svart til vippene mine. Dere ser at jeg har ganske mye vipper, men jeg har ikke altså, farge hele veien eller i røttene. Så blir det alltid litt finere når jeg får litt farge på. Bare starte med det. Jeg lager, mikser en liten mix opp i min lille bolle. Jeg kan blande både litt av natural brown fargen med litt av light brown. Jeg pleier egentlig å bruke natural brown, og det er ikke noe problem, men kanskje jeg skal ha et litt lysere resultat nå som jeg har, er så bleik og har litt lysere hår. Den her tror jeg nesten ikke jeg har brukt før. Light brown. Det blir gøy. 50-50, cirka en centimeter av hver. Vannstoff som man skal blande med. Jeg pleier å ta det her litt sånn på feeling, jeg vet det. 6 dropper. Og det her er jo tålmodighetsprøven. Mix this together. Ok, så det her er egentlig ikke noe hokus pokus. Jeg skal ikke gjøre noe veldig vanskelig greier. Jeg skal påføre det nå, der hvor jeg har hår. Og så prøver jeg å forme bryna litt med fargen. 1 dropp til. Fine! Altså, nå er begge bryna på. Det ser jo ikke ut, men det jeg pleier å gjøre nå, nå har jeg påført fargen her ute først. Og så tar jeg liksom vekk dette først, bare så ikke det skal bli for mørkt der, for det kan bli et veldig sånn hardt uttrykk. Det der har jeg ikke stått på så lenge faktisk, så det må jeg vente litt med. Altså, det her blir så digg! Jeg gleder meg til å liksom endelig føle at jeg får litt kontraster tilbake i ansiktet. Jeg skal ta og gjøre de her først. De pleier ikke å stå så lenge. Jeg pleier å ha dem på bare noen minutter. Og så sparer jeg på den kremen som jeg har, hvis det er noen steder som jeg kanskje må touche litt opp. Og så går jeg over på vippene. Dette har jeg gjort i alle år selv. Jeg har aldri vært noe sted som fikser bryna mine faktisk. Det er ingen som får lov til å touche dem. Det er den vreden som jeg kommer til å kjenne hvis det går til helvete. Den vil ikke jeg legge på den andre. Det ansvaret kan ikke noen ta. Det må i tilfelle være meg. Nå skal jeg la det stå bittelitt. Ta bort det å tenke. Og så skal jeg ta bort hele. Og så skal vi mikse the lashes. Deilig mandag. Tirsdag. Onsdag. Nei, hvem er det da? Tirsdag. So don't be scared now. This is gonna look crazy. Two pads. Åh, herregud, det er så tilfredsstillende. Jeg elsker, elsker denne følelsen. Åh, look at that shape. Og det verste er at jeg har ikke noe skjært, eller nappet, eller gjort noen ting. Det her er bare sånn, utifra hvordan jeg har lagt farge. Det er noe med det. Nye bryn, vipper, self-tan. Da føler jeg meg så rein. Det, også hvis jeg får klippt håret, liksom. Det som er litt dritt er at jeg mistet veldig mye hår her. Men det går bra. Det kan jeg lappe sammen. Det kommer å gå litt sånne brynshår. Noen ganger så, og vipper for så vidt. Noen ganger så faller alt av. Dette er jo mitt gode bryn. Vipper og bryn faller av, og så kommer det tilbake igjen. Så det er ikke noe stress. Det gror jo ut igjen. En favoritt lipmask. Den her, jeg har faktisk byttet ut en berry. Med den her som heter Sweet Candy. Jeg vet ikke hvem av de jeg liker best. Jeg bryr meg egentlig ikke så mye hvem av de det er. Den er i hvert fall kjempegod. Det er ingenting som gjør meg mer tørr enn den tiden jeg har på året. Det er helt sykt. Hendene mine er altså så tørre at jeg føler at jeg sprekker. Håret mitt er tørt, huden min er tørr. Leppene mine, ikke minst. Jeg sprekker liksom sånn midt på leppa. Jeg får sånn der utslett rundt her fordi at det er så kaldt. Det er bare å sause seg inn. Jeg skal lappe litt på akkurat dette hullet. Den fargen her funker liksom ikke for alltid. Den kan ikke ligge opp i den skålen her for alltid. Og så tenker man at man skal få like effekt. For den har jo liksom en tid den funker på når den er blandet med vannstoff. Neste er da lashes.
når dere skal kose dere skikkelig, når dere skal ha en sånn skikkelig self-care-dag, hva gjør dere da? Altså, for meg innebærer det så mye. Det er sånn, jeg vil både mentalt trene meg selv, jeg vil spise ting som er liksom my comfort food, eller, altså noen ganger, så kan til og med for meg en sånn self-care-dag være å spise veldig bra, veldig riktig mengder, veldig næringsrik mat, gjøre alt det her, nappe litt rundt omkring, sitte liksom og pille og pirke, noe av det beste jeg vet. Men jeg vet at dere også elsker sånne spa-dager, og ettersom det her også er en søndag. Deilig mandag, tirsdag, onsdag. Nei, hvem da er det da? Tirsdag! Så kan man nesten kalle det en spa-søndag. It's mixed up. Dette er en kunst, fordi jeg skal påføre den her med øynene åpne. Og det jeg da alltid gjør, jeg lukker øyet, og så legger jeg det ovenifra og ned, sånn at jeg får dyttet det liksom ned i røttene, for det er som regel her jeg er lysest. Det her vet jeg ikke helt om jeg skal si sånn om jeg kan anbefale noen å gjøre, for det kan være veldig farlig å få det inn i øyet. Så prøv på å ikke gjøre det. Så tar jeg en Q-tips. Drar jeg vekk, så ikke kanten over blir så stor. Og så når jeg liksom har påført begge to, så prøver jeg å sitte så godt jeg kan med øynene igjen. Men det kommer til å smitte et eller annet sted. Så da går jeg bare over med en Q-tips og tar bort det som på en måte, ja, smitter da. Så det er egentlig sånn jeg gjør det. Nå skal jeg påføre det også, og så skal jeg vise dere hvor fresh jeg blir når jeg får litt konturer tilbake til mitt face. Jeg har også kjøpt en ny hårolje, som jeg da selvfølgelig så på TikTok. Det er den her som heter Rahua Legendary Amazon Oil for Healthy Lush Luxurious Hair. Men det står at jeg skal ta 1-2 pump i Towel Dry Hair. Oi, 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 oi. Oi, det lukter sånn tulipan. Oi, den var tjukk. En tulipanaktig roseolje på en måte. Kanskje litt mye lukt, eller? Det blir spennende å prøve. Det står i hvert fall at det her skal være en kjempebra olje for hår som er... Se, jeg har fått krøller igjen. Jeg hadde krøller før, vet du. Oi, nå smitter det litt her. Krøller, jeg har alltid hatt bølger og fall, men nå som håret mitt har vært så dårlig, så har jeg mistet det. Men den her var jo helt rå. Herregud, den her har jeg faktisk kanskje litt tro på. For den kjennes litt tjukk ut, samtidig som den kjennes myk og god ut. Det er jo veldig fort med oljer og sånt i et veldig nordisk tynt hår sånn som mitt, at det kan bli fettete og ekkelt og tungt. Så vi får se! Nå skal jeg ha i thickening spray fra Orib. Den her har jeg likt skikkelig, skikkelig godt faktisk. Den gir en sånn litt feika type volym, samtidig så føler jeg at det ikke virker så feika. Og det virker ikke tørt. Det er ofte sånn med volym og teksturspray at det liksom tørker ut så sykt. Jeg føler ikke den her er så ille på det. Oi, nå er vi ute og kjører. Men nå kan vi egentlig ta det av straks. Det her kan svise, jeg tar alltid sånn, og så drar jeg litt ned for å liksom komme over vippene så ikke du dytter fargen inn i øyet, for det er dritvondt. Ikke for mye vann heller, for det renner inn i øyet. Dra forsiktig. Det går fint som bare det. Og husk at det her er ikke en prosess du skal gjøre veldig ofte. Det her sliter veldig på vippene. Du bruker vannstoff på både bryn og vipper, og det sliter på håret. Så ikke driv og farg bryn og vipper alt for ofte. Hvis du vil spare ut hår, selvfølgelig. Se på det, du. Hæ? Det ser litt sånn rødt ut nå, men se. Så mye vipper jeg plutselig fikk. Da skal jeg ta og forme de. Det er liksom ikke så mye jeg gjør da. Jeg skjærer jo bare i akkurat den formen. Tar og napper liksom de groveste hårene. Så skal jeg føne håret, og så skal vi se om vi skal få litt self-tan på denne kroppen. Houston, we have a problem. Det her er jo den olja. Ser dere det? Æsj! Helt nyvasket hår, og så ble det sånn. Det er jo dritt. Hvorfor har den blitt så jæklig seig og ekkel akkurat her? Eller liksom akkurat der hvor jeg egentlig la den, for det var jo i... Æsj! Ok, det er ikke bra da. Hvis dere har brukt den her, jeg følte at det var så mange som sa at den her var så sykt bra, men håret mitt ble jo helt ekkelt! Æsj, nå har jeg lyst til å dusje igjen, faktisk. Det er det rareste jeg har sett. Fuck det da. Men ok, helt ærlig, på ekte, de som vet, de vet. Det er ikke sånn at man har lyst til å liksom dusje håret 15 ganger når man sliter med håravfall. Så det at hele håret mitt nå egentlig ble ødelagt, irriterer meg noe sykt. Jeg kan jo ikke gå sånn her rundt, selv om jeg har dritfett hår. Du ser akkurat der hvor jeg ikke har lagt den olja, så er det kjempebra.
Så med en gang du kommer her, det her, æsj! Nå skal jeg faktisk sminke meg og gjøre meg klar for dagen, fordi jeg skal ut og fikse sånn som, åh, må jeg ha hestehale igjen? Jeg hadde gledet meg nå til å liksom føne håret og gjøre det fint. Faen, eller? Ja, jeg skal ut og kjøpe egentlig, skal se om jeg finner vaskemaskin, mikrobølgeovn, altså se på masse ting som jeg trenger til leiligheten. Kanskje møte Grete Marie for en lunsj. Ja, vi skal rett og slett bare gjøre det her til en skikkelig bra dag, bortsett fra en hårdag. Hårdag kan vi drite i. Men se ut da, altså det her må være noe som gjør meg faktisk genuint lykkelig. Det er sånne her start på dagen. Det er en fin, fin dag i dag. Bortsett fra at det er 15 minus og dritkaldt. Men det skal jeg faktisk leve med. Grete sendte akkurat melding bare og lurte på om jeg ville være med å spise lunsj klokka 12 på Humlegården. Jeg bare lurte på om du ville være med. Ja, ja, gjør det da. Det er jævlig kaldt ute. Ja, ja, det er kaldt overalt. Det er helt sykt. Ja, men se sånn på. Ja, det blir styrt med, ja. Jeg spilte nylig inn en sånn TikTok som var sånn buy or splurge, kan legge den inn her. Dritgøy å gjøre. Jeg er ræva på TikTok. Jeg føler at jeg er sånn dritgammel kjerring på TikTok, men elsker jo å lage make-up-innhold, og så føler jeg liksom at der inne, my make-up lovers are in there. Det er ingen. Jeg tror jeg kan påstå at det er ingen som er så obsesst med smink og beauty som det jeg er. Og jeg føler at der inne har jeg liksom mine likesinnede. Der har jeg folk som er like gale i huet som det jeg er. Så jeg liker å skape litt sånn make-up-innhold der inne. Men akkurat nå så skal jeg ta og vise dere et juletilbud. Så mens jeg sminker meg og sånt nå, så kan dere jo se om det er noen gavetips. Eller litt tips generelt som dere kan få. Kanskje en gave til dere selv. Ok, nå skal jeg vise dere noen julegavetips, og det her er sammen med Ideal of Sweden. Dere vet jo, altså jeg er jo ambassadør for Ideal of Sweden i Norge, det har jeg jo vært nå hele det året her. Og det er klart at vi også skal avslutte med noen jækla gode tilbud og noen julegavetips. Og før vi starter så skal jeg ta og dele min kode med dere, som er Eveline. Koden min gir 15% i tillegg. Ideal of Sweden har plukket ut noen stjerneprodukter og laget en gift. Guide, og de kjører de nå 40% på. Og så har jeg en kode, selvfølgelig. Så koden Eveline gir deg 15% i tillegg på de itemsa, eller på alt da, men også på de itemsa på 40%. Jeg skal vise dere nå noen av mine favoritter. Jeg har plukket produkter som kan passe både til bror, til søster, til pappa, mamma, bestemor, bestefar, you name it. Og en av mine favorittkolleksjoner som Ideal of Sweden kom med i år, det er den som heter Active Collection. Det er den jeg har brukt aller mest selv. Og noen av de har vi her. Det her er toalettmappa. Jeg synes det her er et sykt fint tips. Perfekt til en weekendtur, perfekt å ha i gymveska si, så har du noen som liker å være i aktivitet. Det her er en vinner. Og så skal jeg vise dere Active Baggen. Det her er en bag som passer alle. Den er like fin som et handlenett, som en treningsbag, som en reisebag. Selvfølgelig både skole- og jobbbag. Jeg skal vise på noe, den har mange forskjellige bruksområder. Bruksområde nummer 1. Du kan selvfølgelig ha en sånn her. Som en veske, du får plass til data, du får plass til dokumenter, du får plass til bøker, du får plass til alt. Men så har du også crossbody. Den her kan du justere, og så kan du ha den over sånn her, som en gymbag for eksempel, eller en skoleveske. Og så det som jeg kanskje liker best, fordi at jeg har så mye hendene hele tiden, jeg drasser med meg hele livet mitt. Det er å rett og slett bruke den som en sekk. Og da er den sånn. Jeg synes det her er kanskje en av de smarteste gavene som Ideal of Sweden har. Og alle blir glad for aksessoarer til de elektriske duppedingsene sine. Det er liksom det beste som finnes. Jeg elsker å matche, altså bare med antrekk. Se på det her. Kaffen på kontoret er noe annet. Til dress jeg kan ha på meg i dag for eksempel, så kunne jeg valgt den her. Da ser du jo at mobilen min er oppe 24 timer i døgnet. Det tipper jeg også deres er. Så når jeg sitter med den her på et møte, eller ute, tar en kaffe, på kafé, så ser du liksom at det der er gjennomtenkt. Du ser det.
Og noen av de jeg har brukt absolutt mest gjennom hele året, det er faktisk også Active Collection. Det er disse. En litt mer sporty, en litt slimmere type. Dette også er jo noen som vil passe til alle. Bror, far, bestefar, altså alle har jo en telefon. Det er jo en ganske sikker gave. Og så har jo Adilo Sweden også så mange fine designs til dere som liker det litt bedre. Jeg linker alt nede i infoboksen, og koden Eveline varer i en uke. Men husk å bestille før liksom julaften, så du rekker å få gavene dine hjem. Og husk at det også er lov å unne seg selv noen ganger. Adilo Sweden, and I got you! Skål! Tilbake til vloggen. Altså, nå står jeg på utsiden og venter på Grete og Rikke, som vi skal jo møtes nå på lunsj. I'm in Skien by, trying to find my friends. Men det er så kaldt, så jeg vil liksom ikke gå ut for tidlig. Jeg føler at jeg har en sånn dritt i tennene. Og jeg har tatt en sånn veldig mye lettere øyeskygge. Bare litt sånn, au. Litt sånn lett tynn liner, skulle jeg si. Let's eat some food and drink some coffee. Å, fy faen, altså, jeg har så lyst på varm kaffe nå. Det er liksom en varm, dobbelt cappuccino på soya. Da har jeg nettopp vært innom leiligheten der. Nå skal jeg løpe ut, fordi jeg måtte bare ta noen mål av nattbord, fordi den trappa her er egentlig veldig kul. For det er ikke så stor plass fra senga og ut. Så nå skal jeg stikke ut og se om jeg finner noen nattbord. Jeg kan ha noen lamper, det er ikke en dritt lys på soverommet. Så Grete og ikke dro i forveien, mens jeg bare målte litt. Let's go møbelshopping! Jeg må bare også vise dere det her, fordi at på Humlegården, det er et veldig sånn organic place. Så kjøpte jeg med meg et mandelsmør, som de veldig ofte har i sånn acai bowls og sånn. Det er dette, denne krukka. Bitteliten krukke. Vet dere hva jeg betalte for denne krukka? Altså, dere kan gjette. Ta dere to sekunder nå, og tenk, hva kan denne krukken koste med mandelsmør? Har du tenkt nå? 170 spenn! Når jeg skulle betale for en kaffe og en juice av denne, og det ble 300 kroner, så var jeg sånn, hæ? Jeg forstår ikke. Det var den. Det er helt sykt. Ai, ai, ai. Nå har jeg til og med fått tatt med meg en liten prøve av gulvet mitt. For hvis jeg skal ha et spisebord og sånn, så må det jo være i dette gulvet. I love this floor. Veldig fornøyd med gulvet jeg har tatt på kontoret. Ok, nå skal vi stikke ut og møte de andre. Jeg er hjemme igjen. Kjøpte litt grann på Fredrik og Louisa. Åh, jeg er så sulten. Herregud. Jeg skal egentlig gjøre det med en gang, for den skal ristes litt. Jeg har kjøpt dette brødet. Dette er et glutenfritt brød, som er rett fra frysen, og jeg tar og rister en sånn. Jeg kjøpte et duo-set med denne brow gelen, det er faktisk en gave, så ingen får vite hvem den er til. Og så en blush fra Dior, det er også en gave. Og så til meg selv så kjøpte jeg en Stylo Waterproof, dette er faktisk en av de beste eyelinerene som er. Jeg er veldig glad i Nyxin, men denne er også veldig god. Jeg kjøpte en ny brow pen. Jeg bruker denne i soft brown, men den eneste jeg hadde nå var medium brown. Det er den pennen som er som en tusj fra Anastasia. Den har en sånn brush tip, sånn som dette. Jeg har snakket om den sykt mange ganger før. Så det var det jeg kjøpte. Og denne jækla mandelgreien. Kanskje jeg skal spise den nå da. Den skal i hvert fall spises, det er ikke sånn jeg skal spare på. Dette skal brukes. Så nå skal jeg bare lage meg en litt sånn lettere lunsjmiddag. Ikke, jeg tar litt forskjellige ting, tenker jeg. Jeg har litt lyst på alt. Det er sånn jeg er for tiden. Jeg har lyst på alt. Jeg føler at jeg har lyst på mat konstant, og jeg har lyst på alt. Jeg har også kjøpt flere julegaver. Så det var digg da. Men jeg fikk ikke sett på de tingene jeg skulle i dag. Jeg skulle jo se på nattbord, jeg skulle se på stol, spisebord. Men det er sånn det blir i livet mitt. Når det blir mørkt ute, mister all motivasjonen. Men jeg tror egentlig at jeg sier takk for i dag, så kan jeg heller fortsette i morgen. For da tror jeg kommer til å komme meg ut, i hvert fall. Så jeg tror vi gjør det. Jeg skal møte Grete og Rikke igjen i kveld, så skal vi bare henge. Hvis jeg filmer noe, så gjør jeg det. Hvis ikke, så gjør jeg ikke det. Snakkes i morgen! By the way, altså nå sa jeg snakkes i morgen, men vi snakkes nå. Jeg har begynt med kjøleskapsgrøt. Altså, det her er ikke noe nytt for dere, men jeg har begynt å lage de sånne her porsjoner, og det er faktisk veldig digg. De her kjøpte jeg bare på Klaas Olsson. Og så mikser jeg opp i litt gresk yoghurt og kanel, som dere ser. Store havregryn. Altså, helt nydelig. Elsker de her. De er så digg å bare ha stående. Har jeg forresten vist dere den der? Det tror jeg faktisk ikke. Jeg kjøpte denne nå nylig, fordi at jeg lager masse smoothies. Det er dritgodt, og jeg er veldig
fornøyd med den her. Den har en sånn bra lokk, sånn som er ordentlig på. Den er veldig stor da, det er kanskje det eneste. Den rommer mye, men veldig fornøyd med Vilfa. Jeg hadde jo den der smegg før. No, don't like it. Actually, I hate it. Den her er perfekt. Og det er på dette tidspunktet jeg skulle hatt et ring light, men dere ser meg jo. Nå er brødskiva mi klar. Det jeg skal ha på, det her er en dritgod avokado sandwich. Jeg har Philadelphia light, så jeg tar et lag med det. Og så den her, jeg har tipset om den før, men det her er et så godt pålegg. Kikerter og paprika. Den legger jeg også på som en sånn, ja, en type dressing. Smaker så digg sammen med avokado og de andre tingene vi skal ha på her. Jeg spiste jo dette i går også, jeg har en halv en. I don't want to waste any avocado, so I'm trying to do this very tiny. Nei, æsj, brun. Jeg tar det jeg kan bruke. Avokado, ass. Jeg føler at det er noe av det jeg bruker mest penger på. Det er avokado, blåbær, for det går jo for meg. Det er jo så dyrt noen ganger, ja. Og kjøttdeig, herregud. Også. Veldig dyrt. Det var ikke nok. Jeg har en til! Og så koker jeg egg, og det er så koselig, synes jeg. Åh, jeg trives alt for godt i mitt eget selskap. Det er nesten trist. Denne var i hvert fall bra. Det som er da, jeg trives jo veldig godt i mitt eget selskap, men jeg gjør ikke det for lenge. Altså, jeg kan være alene i en time, så er det greit for meg på en måte. Oi, det ble mye. Det ble jækla digg. Sånn. To viktige ting som man må ha til dette. Det er sitron. Jeg skviser sitron over denne brødskiva. Masse, for det er gøtt. Kan ta resten opp i vann for eksempel, hvis du vil ha noe ved siden av. Og så gressløk. Og for min del er det veldig viktig at det er fersk gressløk. Det er ikke det samme hvis det er gressløk som er sånn der du drysser på, krydder, tørka heter det vel det. Masse gressløk. Og egentlig det beste jeg liker er små cherrytomater, men nå har jeg bare vanlige tomater, men det går fint. Og så kan du velge noe om du vil liksom ha noe kjøttpålegg, eller kalkun, eller kylling, eller hva enn du vil. Jeg trenger ikke det. Jeg synes det her holder i massevis. Åh, så godt. Men altså, prøv det der kikertpålegget. Det er faktisk sykt digg. Så der, du. Avocado! Sandwich for everybody. Du ser jo her. Hæ? Det er mye godt i den! Og her har vi en ting til som jeg elsker. Det her er da 50-50... Det var bare fordi jeg ikke klarte å bestemme meg. Cottage cheese på den siden. Litt av den kjøleskapsgrøten min på andre siden. Dette er mandelsmøret som var dritdyrt. Bringbær, blåbær, kanel, hjemmelaget granola. Dette blir liksom en sånn dessert etter å ha spist den, og egget mitt. Dette er en perfekt lunsj for meg. Også noe å drikke, vann. Nå skal jeg kose meg med det her, fikse litt rundt, og så snakkes vi igjen i morgen. God morgen, god morgen. Jeg har jo tenkt nå i 14 dager at jeg skal ta opp det jækla juletreet mitt. Jeg har ikke gjort det enda, men jeg har faktisk ikke hatt tid heller. Nå som klokka bare er 7:45, så tenker jeg jo at jeg skal prøve å få satt opp det juletreet før. Jeg har jo et faket juletre, det er samme juletre som jeg har hatt hvert år, det er dritfint det, men det er tungt, det er svært, og det er langt opp i lia her, holdt jeg på å si, det er opp i boden. Men jeg tror faktisk jeg skal prøve å få den nå, for i dag så har jeg et møte klokka 11, og det er et møte hvor jeg på en måte skal sette hele planen for Ovela, sette planen for egentlig alt, som er min merkevare også, i 2023. Man må på en måte lage en plan for det, fordi at hva ønsker man å oppnå? Er det noen nye ting man har lyst til å teste? Er det noen nye ting man har lyst til å lage? Er det, ja, hele den pakka der. Og det skal jeg klokka 11 til klokka 2. Så før klokka 11 skal jeg prøve nå å både få opp det juletreet. Kanskje stikke og kjøpe en Apple Watch. Jeg snakket med dere på Instagram i går, og jeg har aldri sett så mange som dør for Apple Watch. Så det influenset meg til å skaffe meg en Apple Watch. Litt på grunn av trening også. Jeg tenkte egentlig jeg skulle opp og på
gymmen i dag og gå og trene og gjøre sånn på morgenen i dag. Men så kjente jeg sånn, nei, jeg gjorde det i går. Jeg kan vente litt og så heller ta, ja, ta det en annen dag. Det første vi gjør da er å stikke opp og hente det jækla juletreet som har hengt over meg. Jeg har følt meg som en sjukt dårlig juleperson som ikke bare gidder å hente det juletreet. So let's do that. Jeg må forresten tipse om denne glossen fra Fenty. Den heter Ice. Den her kiler litt, det er sånn der mentol på leppene, kaldt på leppene, men det er noe med den følelsen her som jeg synes er så digg. Og så er den liksom helt klar, passet tykk. Ja, den her er veldig god, synes jeg faktisk. Veldig fint julegavetips også. Da må du jo ommøbleres her for å få plass. Jeg setter deg alltid der hvor det her bordet står. Nei. Herregud, må jeg bytte gardiner også, tror jeg. Jeg har jo de der gamle gardinene, holdt jeg på å si, de sommergardinene mine oppe. De hvite her. Jeg har jo noen andre. Åh, nå kjenner jeg det ble for mye. Jeg tar juletreet først, ja. Jeg har jo til og med litt julepynt fra den skjuten. Kanskje du tar med noe av det her på kontoret også? Ok. Åh, det er så kaldt ut nå, vet du. Det var snødd i natt også. Se. Åh, det var jo egentlig litt koselig. Det som også er at bak garasjen så er det sykt fin utsikt faktisk. For det første så er det liksom ingen som har tråkket her før. Det synes jeg er koselig. Se. Holde sola på å stå opp. Nei, herregud, jeg glemte nøklene i den her. Ja, ikke sant? Det er nesten, så det her gir meg litt julestemning. Men nå driter vi det, for vi skal inn i hula. Jeg glemte jo nå selvfølgelig telefonen, som er lys. Så her er det bare å leite. Herregud. Faen, fikk jeg satt opp noe lys her, da? Her kommer dere jo ikke til å se en dritt, da. Jeg kommer jo ikke til det heller. Jeg husker bare at det er to svarte body bags. Og da akkurat i dette øyeblikket. Å, herregud, vent da. Åh, nå ble jeg stresset. Det er i dette øyeblikket jeg tenker sånn, faen at jeg er alene. Faen at ikke jeg dater. Kan jeg bare date? Kan jeg bare date? Kan jeg bare si nå at i 2023 så skal jeg bli veldig mye bedre på å date. Hihi, men vi har den første. First of three. Det er en ting å få det ned, men det her skal jo faen meg opp igjen om bare noen uker. Det er det som er veldig demotiverende. One. And two. Det var vist bare to. Hæ? Men hva er hva her, Astrid? Befunt. Er dere team fake juletre, eller team ekte juletre? Jeg hadde ekte juletre i mange år, helt til jeg på en måte bare sånn finner sånne små beter hele året hjemme. Det gidder jeg ikke, og så vil jeg ha et fint tre, et fyldig tre. Så jeg er team plastiktre akkurat nå. Og så kan jeg heller finne... Så kan jeg heller finne noe som lukter litt juletre, for det er det eneste jeg savner. Jeg glemmer litt hvert år hvor stort det her egentlig er, og så må vi bare... Dandere det litt. Da er det neste. Ok. Come on. Fall down. Det her blir koselig. Det var bra. Det var et godt valg å velge om å ta det opp. Jeg hadde egentlig tenkt på en dritidig år, for jeg skulle boykotte hele jula. Nå gjør jeg ikke det likevel. Hvem er det jeg er og later som jeg ikke liker jul? Jeg elsker jo jul. Og jeg elsker det enda mer hvis lyset nå bare går på. Nei, så jævlig. Det var veldig koselig. Og det verste er at det er noen som har bygget seg opp så lenge. Klokka er nå 8:30. Jeg vet ikke hva klokka var når jeg sa til dere at jeg skulle sette det opp. Men det tok jo kanskje maks et kvarter. Jeg holder på å pakke nå for å reise ned på kontoret. Klokka har blitt 9. Jeg skal snart ha møte, må på butikker, må gjøre alt det greiene der. Og så prøve å fikse litt. Altså, det er veldig rart å ha liksom to steder å bo. Du må tenke dobbelt på alt, og jeg klarer ikke helt å få kontroll på liksom sånn varelager. Det er det jeg kaller det sånn der. Har jeg all mat jeg trenger der? Har jeg vaskemidler der? Har jeg kaffe der? De helt sånn basic-e tingene husker jeg ikke. Ladere. Det er litt sånn surret i hodet mitt. Og spiser resten av kjøleskapsgrøten, stikk på butikken, stikk på kontoret, ha møte. Føler det her er en veldig produktiv og fin dag. Jeg har det alltid best på morgenen. Jeg piker på morgenen, da er jeg liksom opp og nikker. Kanskje jeg skal invitere jentene hit i kveld. Innvie juletreet. Det høres koselig ut. I morgen skal jeg bake med mamma. Det er faktisk en tradisjon som jeg prøver å holde. At jeg skal bake sånn 1-2 type kaker med mamma. Jeg har nå vært på Spar
Jeg har vært på Rema, jeg har vært på Meny, nå er jeg på Joker. Jeg har hentet en pakke overalt, jeg har vært sykt effektiv nå. Og det er altså helt synssyke boller overalt som er nybakt. Det her er jo ikke... Og det lukter magisk. Og et tips jeg har til alle sammen, det er å skaffe seg en sånn her kjempestor flyttepose fra Clas Ohlson. Så kan du putte alt sammen oppi der, så jeg må jo bære alt sammen opp. Der er rammer som jeg bestilte på Bolia. Gull. Nå skal vi bort der. Der ligger kontoret mitt. Det her er ofte det her som kan gjøre meg mest forbanna i løpet av en dag. At jeg har way too much shit. Jeg gidder ikke å gå flere ganger, så jeg bærer all driten med meg hele jævla tida. Åh, den her. Den er kjekk. But it's big. Og se her! Den her kjøpte jeg for sykt lenge siden på Rusta, men jeg har liksom aldri fått rota meg til å ta den med. Den passer jo perfekt nå. Bare for å ha noe her, fordi man går jo inn med våte sko. Takk i hvert fall de. Sånn! Koselig. Merker dere hvor sånn koselig humør jeg er i dag? Jeg kjenner at det er en god følelse. Det er ikke til å kimse av på en måte, for det er ikke veldig ofte jeg bare våkner opp og er skikkelig, skikkelig glad og føler meg produktiv. Klokka har blitt snart 10:30. Jeg skal inn i det møtet her 11:00, men jeg har rekt så mye før møtet starter. Det er jeg veldig fornøyd med. Det er det jeg sier. I need someone to help me carry my shit around. Kjøleskapet er i hvert fall fylt opp. Jeg tror egentlig at jeg skal avslutte denne videoen her. De blir så lange. Jeg prøver hele tiden ikke å få det så lange, men de blir så lange. Men tusen hjertelig takk for at dere har sett på hvert fall. Nå skal jeg jo bake med mamma. Hvis du likte videoen, så gi den en tommel opp. Jeg håper dere har en kjempefin førjulstid. Og så snakkes vi veldig snart igjen. Ikke glem koden til Ideal of Sweden for å få 15% ekstra på allerede 40%. Ok, ha det!